vi har ingen andre til å hjelpe oss. Vi har kystvakt som er innom kanskje hver 14. dag. Sysselmannen sitt tjenestefartøy er her 6 måneder i den mest travle sesongen. Sånn at når det skjer noe her oppe midt på vinteren, eller senhøstes, eller tidlig vår, så er det kun denne båten som kan rykke raskt ut og bistå. Mitt navn er Kjetil Bråten. Jeg er havnesjef, eller harbor master som det heter på engelsk, i Longyearbyen havn, og har da ansvaret for drift og trafikkstyring av denne havnen. Denne båten er jo designet for at vi skal kunne tåle de utfordrende værforholdene vi har vinterstid her oppe. Det er totalt mørke i 2,5-3 måneder. Vi har is i farvannene her. Så alt er designet for å tåle kaldt og dårlig vær. Denne båten han er god for å gå i rundt 43 knop, som er relativt fort på en så stor båt. Han har 2 Scania 16 liter V8 dieseler på 1000 hester hver. Det var det største vi klarte å finne som samtidig var lett og hadde de egenskapene med at vi kan serve hver sylinder hvis noe skjer galt uten å måtte demontere hele motoren. Grunnen til at vi valgte Scania, og vi spesifiserte det også inn i kravet vårt når vi ba om en ny båt, er jo at Scania er en motor med lang tradisjon i Norge og her oppe. Det finnes mekanikere som forstår og kan skru det. Samtidig er også Scania bygd opp på en sånn måte at vi kan gjøre service og vedlikeholde hver enkelt topp og hver enkelt sylinder uten å måtte demontere hele motoren. Båten er designet for oljevern, for nødslep. Vi kan slepe 6,2 tonn. Vi har brannkanon ombord for å bekjempe brann. Vi har også innrettet båten med mulighet for pasienttransport. Og selvfølgelig redning, da, som å bistå i en search and rescue operation. Ja, når det gjelder innemiljøet i båten, så har vi hatt sterk fokus på at både los og båtførere skal ha et godt arbeidsmiljø. Derfor er på en måte styrhytten dempet så kraftig at det er mye stillere inne der når vi kjører i 35 knop enn det er ute på dekk her nå.